Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet mitt. Odd Fantv. I dag er det en glede å utrope de tre vinnerne av konkurransen. Vi har tre Odd-skjerf her som ligger klare for å bli sendt ut til tre heldige vinnere. Hvem de tre heldige er, kommer i videoen her nå straks. Ta gjerne kontakt med meg på Odd Fantvs Facebook-side, så avtaler vi hvordan vi sender eller leverer disse skjerfene. Og så kommer vi tilbake til hvem vinnerne av de forskjellige kåringene er litt senere i jula. Men nå, her er de tre vinnerne av Odd Skjerf.